Hei! Hei! Er det noe du vil si? Ja. Hva skal jeg gjøre nå? Ikke bruk sideplantene, siljene, de er fullvokset. Ok, men de her som er fullvokset, da kan jeg spise de, eller? De er ikke helt fullvokset. Er det ikke det? Jeg tror de er ganske store, ja. These are pretty big, my... He's a chatty one today. Når det er full. Når det er... Ikke det er pappas sure sokk. Helt vokst opp. Ja. Så er det like stor som det. Ja, ok. Så blir den så stor? Ja. Oi, da vet ikke jeg om jeg klarer å spise den. That's a big chili, if that's the size he wants. He's not happy until they're in that size. Og så er det litt mindre bisle enn... Men Sivert, jeg tror dette er så store de blir. These are pretty big. I'm gonna eat. I have 5. I seriously doubt I can manage all, but let's go. Går det bra, Sivert? Ja. Mhm. Jeg tenner ikke av silje. De vokser mer større enn bare sånn stor. Jeg skjønner ikke det, altså, men tror du det? Ja. Mhm. Det er fast greit. Er det lett? Det er lett! Er det lett? Eller det er rett? Ja. Ja. Jeg vet ikke hvorfor det er. Hva? Fordi... Du teaching me about chili. Fordi... Du kan finne en stølle, Silje. På noen butikker. Mhm. Hvor da? Mam, det heter paprika, Sivert. Og de er litt i samme familie, men de er ikke så sterke i munnen. De smaker mer søtt. Så blir du så spiser i munnen din, og så drikker vann. Ditt av min. Og så da må du vende deg til de større enn det. Tror du det? Ja. For... I've never eaten more than 4. Når de blir, om de vokser til liv. Så er det så stor. Det er eller det. Så, new record. Ja. Da jeg sier deg noe. Siljeplanter kan være 100 år og mer om enn det. Nå er de kan bare bli 99 år. Ok, tror du det? Ja. Da er de så fulle. Vet du hva, sikkert det kan vi finne ut av sammen, for jeg vet faktisk ikke hvor gamle sånne planter blir. Jeg tror ikke de kan bli så gamle. Jeg tror at etter noen få år, så slutter de å lage chilier, og så dør de ut. Men de kan bli noen 3, 4, 5 år gamle, i hvert fall. Kanskje mer også, kanskje jeg tar feil. Skal vi kikke litt på det senere? Ja.
So, this is quite insane. Have you eaten... What's the new? Yeah? Mm. Yes, I'm drinking. I want to get things out of my teeth. En hel busk. En hel busk? I've eaten 5 Carolina Reapers now. Og større enn meg. That's a new record. And it's still not as hot as the chocolate primitale I ate 2 days ago. So this is quite insane. It's not even building. So something has happened to my tolerance just the last days. Not sure what, but looking good. I have to keep this up though.